Velkommen til modul 5, video og animasjon. I denne modulen, som det ligger i tittelen, så skal vi jobbe med video, videoredigering og animasjonsfilm og digitale historier. La oss gå gjennom oppgavene en etter en. Den første oppgaven, den heter videoredigering. Her skal du lage en oppgave som vi har beskrevet, hvilket verktøy du velger for å gjøre oppgaven helt opp til deg. Vi har lagd introduksjonsfilmer i hvordan du kan gjøre oppgaven både i tradisjonelle Windows Movie Maker, men også i et program som heter VideoPad. For deg som har Mac, så er du selvfølgelig velkommen til å bruke iMovie, som er et veldig godt redigeringsverktøy, men der har vi ikke lagd noen opplæringsfilmer, så der må du finne fram hvordan du gjør det på egen hånd. Så har vi oppgave 2, animasjonsfilm. Her står du egentlig fritt til å bruke hvilket animasjonsprogram du ønsker, bare du oppfyller kriteriene i oppgaven. Vår anbefaling er Animated, som er tilgjengelig både for PC og for Mac. Dette programmet koster penger, men vi har kjøpt en skolelisens, slik at du får tilgang til dette profesjonelle verktøyet, som for øvrig filmer som for eksempel Wallace & Gromit er laget i. Så til oppgave 3. Der anbefaler vi et program som heter Fotostory. Vi synes det er en veldig lav brukerterskel og er veldig godt til å bruke i skole og i barnehage. Men det programmet begynner å bli litt gammelt, og det er ikke tilgjengelig for Mac-brukere. Mac-brukere kan snekre sammen en tilsvarende oppgave i en iMovie, tenker jeg, men det er altså ikke noe vi anbefaler, så denne oppgaven, så vidt vi vet, så egner den seg best å gjøre på en Windows-datamaskin. Og hvis du ikke har det, så må du finne en egen løsning selv. Så til slutt så har vi et nytt, og i hvert fall et verktøy som vi synes er veldig spennende. Det heter Powtoon. Powtoon, det er en nettverkstjeneste, så alt du trenger for å gjøre dette er altså en datamaskin og internett. Så må du lage en bruker på tjenesten Powtoon, og det er nesten litt vanskelig å forklare hva Powtoon er, for den hjelper deg å lage små tegnefilmer, animasjonsfilmer, der du legger på stemmen din, og du får en egen oppgave som du skal løse i dette verktøyet. Det var oppgave 5, videoanimasjon. Lykke til med ditt arbeid!